Hittil har jeg lært stand-up av Terje Sporsem. Jon Niklas Rønning har lært meg å improvisere sanger om publikum. Olav Tufte har piska meg I form. Og så har jeg fått gode tips til å skrive gode tekster av Are Kalve. Men så skal jeg jo ha med ganske gode musikere og aktører I denne forestillingen. Så da tenkte jeg kanskje det en god idé hvis jeg litt flink til å synge. Derfor har jeg fått en avtale med supersanger Didrik Solli-Tangen. Så nå skal vi inn på fasjonable Oslo konserthus. Og så skal jeg forhåpentligvis bli litt bedre til å synge. Hvordan var det egentlig du begynte med sang? En liten opptreden i 10. klasse, husker jeg, på ungdomsskolen, og syntes det var veldig gildt. Og da var mamma og de og så på, og pappa han sa da at jeg måtte videreutvikle stemma. Og jeg husker mamma de tok meg med til et studio I Larvik, for at de måtte spille inn stemma da, for at det ikke sikkert du har den stemma her for alltid. Og, okay. Så dette må vi få liksom spilt inn. Ja, dette må vi få på tape. Og så ble det med I Melodi Grand Prix, og ble plutselig kjent over hele landet. Og så var det rett og slett, det var jo rett og slett Rybak, som var den, det var jo, jeg begynte på skolen sammen med han, og da 2008, som jeg begynte der, så 2009 var jo Alexander med, og den høsten før, så hørte jo jeg Fairytale, og fikk liksom, historien på at jeg tenkte bare, ja, dette kommer jo til å gå veien, men allerede da så hadde Alexander, tror jeg han hadde liksom forberedt seg mentalt på at ja, jeg kommer til å vinne alt sammen, og nå må jeg ha et nytt prosjekt å holde på med. Okay. Så da hadde han da allerede begynt å introdusere meg rundt til liksom alle sine bekjente og sånn, og så arrangerte han konsert på skolen, hvor da det kom en del musikkmektige folk og hørte på, og så var min ball begynt å rulle, og da var på en måte alt planlagt igjen ett år fremover I tid. Så det var en merkelig periode I livet, men også veldig gøy da. Men hva det som går gjennom hodet ditt når hele Europa sitter og ser på at du skal synge 3 minutter? Det akkurat det der, den episoden, eller de 3 minuttene da, som du refererer til der, de husker jeg ingenting av. Nei, men du tenker ikke på en dame du synger til, eller tenker du på at hele Europa ser på? Hva, jeg hadde nok planlagt at jeg skulle gjøre det. Ja. Men når jeg husker jeg sto bak scenen, og da sto jeg og hørte på, helt til rett før jeg gikk på, sto jeg og hørte på den der I am the one and only. Det sto jeg og hørte på for å syke meg selv opp da. Ja. Så jeg sto og hørte på den, og så bare prøvde liksom å konse på at nå skal jeg bare ut og synge, og det ikke noe problem. Og så gikk jeg ut på scenen, og så bare husker jeg bare at jeg gikk ut av scenen igjen. Det var liksom det var det siste jeg husker. Du har en veldig fin stemme. Takk skal du ha. Hvordan jobber du med den for å klare å, hva skal jeg si, opprettholde den og utvikle den videre? Det jeg gjør at jeg synger mye. Altså, og egentlig hele tiden. Du kan jo si at jeg øver, men det liksom ikke jeg gjør ikke øvelsene sånn som du vil tenke på la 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 la. Altså, det holder ikke så mye på med det. Og det jo av den enkle grunnen at jeg synes det kjedelig, og jeg synes ikke at jeg føler at det viktigere for meg å kunne øve på den sangen som jeg skal synge, bruke den. Så at oppvarmingsøvelser og sånt, det har jeg vært fryktelig dårlig på. Det tar jeg selv ikke tid på, jeg kunne sikkert vært mye flinkere til å varme opp og gjøre alle de tingene der. Men vi kan jo se hva du svarte til meg da du stilte opp hos VG, tett på nett, I 2010. Oi, ja. Da gikk jeg under aliaset Thomas, fordi jeg turte jo ikke å skrive at jeg heter Emil. Å nei. Og da skrev jeg til deg, Didrik. Hei, Didrik. Nei, kjære Didrik, var jeg på. Sjukt bra jobba. Da hadde du vunnet Melodi Grand Prix. Ja. Heie på deg I MGP.
Jeg lurer på to ting. En, du tenor eller bariton? To, noen tips for å komme høyere. Og da skrev du, hei Thomas. Tusen takk, jeg nok en tenor, og her et par tips. Jobb med skalaer, som du nå sier kjedelig. Jobb med skalaer, og utfordre deg selv litt med sanger som kanskje litt for store for deg. Syng masse, men pass på stemmen, og ikke slit deg ut. Lykke til, Hilsen Didrik Solli-Tangen. Du, fysøren gøy å høre igjen. Og det jeg står veldig for det jeg har sagt der. Fordi at, altså, det tipset har jeg gitt til mange også. For at det er kanskje det jeg har jobbet mest med, det å på en måte hele tiden sikte litt høyere, hva skal jeg si, slippe seg litt løs. Men du har jo stått mye på scenen, og jeg har jo spurt hver eneste mentor hva det som alltid funker på et publikum, og hva det som absolutt ikke funker eller ikke har funket. Men de jeg har snakket med flest, de fleste jeg har snakket med jo komikere, men du sanger, har du noen tips på det? Hva det som alltid charmerer et publikum? Du, et smil jo alltid bra, som ikke for sleazy. Det er veldig... Kan du gi et eksempel på et smil som for sleazy først? Jeg tenker at et for sleazy smil det kanskje litt sånn som det her. Der er vi liksom... Ja. Men så man et smil som litt mer sånn. Smil godt tips. Men det nok veldig greit å fortelle en liten historie. Jeg pleier alltid å gjøre det. 10. august så skal jeg prøve å fylle Parkteatret i Moss. Du har gitt meg tips om å smile og ha noen morsomme historier. Noen andre gode tips du vil komme med? Du, vi må jo øve litt og synge litt. Jeg har ikke klart å få deg inn på operan. Nei. Men jeg tenkte operataket. Hadde ikke vært kult om du hadde tatt en trall der. Litt sånn Justin Bieber. Ja, ja. Gjerne tenkt på det. Ja. Nei, så jeg har tatt med en pianist. Hils på Bjørge. Ja. Hei, Emil. Hyggelig. Så tar vi og tar en liten trall, kan vi ikke det? Jo, og så operatak i kveld da, eller? Yes. Og da du på egen hånd. Så nå må du bare suge til det du kan av lærdom, og så skal du ut og prøve det. Så jeg har faktisk ikke mer nota på den jeg tenkte på. Nei. Fordi at altså, du skal, det blir jo ikke annonsert at du skal synge der. Nei, det er ikke programmet. Så jeg tenker at du må ha noe som smeller litt. Ja. Og noe som alle kjenner. Ja, men da tar vi den. Vi prøver en gang. Sole, det med S? Ikke stemt. Sole, ja. Sole. Spenner det litt mye her. Så at du på en måte tenker litt mer... At du liksom går litt mer sånn at du bare svinger litt med armene. Pare, pare, ja, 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 na festa, na festa. Que bella cosa, que bella cosa. Prøv å tenke at du drar en pil og bue, okay. mens du synger. Så hver linje er et drag. Ja. Der var det riktig. Ja. Jeg synes vi har kommet langt der på 5 minutter. Ja. Ja, men det bra. Du har kraft nok og skjerm i massevis. Bra. Så dette her tror jeg kommer til å gå veldig bra. Du må bare øve litt på teksten, og så bli sikker på den. For at i det hvor mange du sikker på teksten, ja, så vil mye av det andre slippe. Ja. Så det du skal fokusere på når du står der, det å slappe av. Ja. Slappe av i kroppen. Prøv å... Ja, litt nervøs blir du. Det er ikke noe til å unngå. Ja. Det skjønner man jo. Men prøv å slappe av. Og så tenk at du skal ikke synge så hardt. Nei. Men prøv å... Løsne deg. La det på en måte bare komme. Ja. La det komme. Ja. Nei, men da har vi en plan da. Jeg tror vi har en plan, altså. Takk for hjelpa. Vær så god. Tror du jeg klarer å fylle Parkteatret? Ja, det tror jeg. Kommer du? Jeg kommer. Da har vi en plan. Oi, oi, oi.